Vi må dessverre foreta en nødlanding på motorveien, gutta. Bare stol på meg, det kommer til å gå så fint. Hei, Ulf, er vi et UL? Stian, jeg stoffer ikke på deg, jeg stoffer ikke på deg, Hei, Ulf, er dritlengt unna absolutt alle! Jeg sa det kommer til å gå bra! Jeg sa det kommer til å gå helt fint! Jeg hadde ikke trodd på meg selv, men det gikk! Oh my god! Det er bare en tydelig landing. Åh, Gud, jeg kommer til å bli etterpå en dag.